Vi fortsetter å jobbe med glidere, og nå skal vi se på en glider som bestemmer stigningstallet til en proporsjonal funksjon. Det ble veldig mye ord da, men for å gjenta det da, en proporsjonal funksjon. Det er en funksjon der y dobles når x dobles. Og den går gjennom origo. Og har et bestemt stigningstall. Og det vi kan si da når vi først begynner å undersøke funksjoner sånt, det at en generell, altså en allmenn, en felles proporsjonal funksjon, kan uttrykkes som y lik ax, der a et bestemt tall. Så den her boksen da, eller tekstboksen, informasjonsboksen, den forteller at hvis jeg skriver inn y lik ax her, så har jeg en generell proporsjonal funksjon. Sant? Og da sier den her log glidere. Og da lager den en glider, som du ser når jeg driver og vrir på glideren her, så endrer funksjonen seg. Men det gikk litt for raskt for meg i hvert fall, så jeg høyreklikker opp på glideren, og så trykker jeg på egenskaper på den. Så lar vi den gå fra minus 5 til 5, med animasjonstrinn på 0,5. Satt vi den der til 0 i første omgang. Og når den er 0, så blir jo den funksjonen til y lik 0. Her kan vi også, på den funksjonen, så kan vi endre farge og stil som vanlig. Og så vise funksjonsuttrykket til den funksjonen. Og da ser du at når glideren er 0, så er det her en konstant funksjon, y lik 0. Men hvis jeg begynner å røre den bort fra det, så blir det her til en proporsjonal funksjon. Når jeg vrir den ene oppover, så får den et stigningstall på 0,5. Det vil si at når jeg går en bortover,
langs mot høyre på x-aksen, så stiger grafen med 0,5. Går jeg inn til, så stiger med 0,5 til. Mens hvis jeg øker enda litt her, så får jeg at y er lik x, eller y er lik 1x, og det betyr at stigningstallet er 1. Og når jeg går 1 mot høyre på x-aksen, så stiger grafen med 1 hver gang. Og hvis jeg går enda en opp, så får jeg 1,5, og enda en til, så får jeg 2, med y er lik 2x. Og da har jeg også en proporsjonal funksjon som har stigningstall på 2. Og det vil si at når jeg går 1 mot høyre på x-aksen, så stiger grafen med 2. Så de her gliderne kan brukes til å undersøke hva som skjer med funksjoner når vi endrer stigningstallet. Proporsjonale funksjoner når vi endrer stigningstallet. Ser at desto høyere stigningstallet er, desto større stigningstall du har, desto brattere stiger grafen mot når du går mot høyre. Og desto mindre stigningstallet er når du går nedover mot null, desto mindre stiger grafen når du går mot høyre. Og når du er kommet til at stigningstallet er 0, så får du en konstant funksjon som er rett linje som ligger opp på x-aksen. Y er lik 0. Når du så begynner å gå over og så trekker den her enda lenger mot venstre, så får du et negativt stigningstall. Et negativt stigningstall er på en måte et synkningstall, eller hva man skal si. Altså, funksjonen begynner å synke når du går mot høyre. Og desto mer minus stigningstallet blir, desto mer synk grafen når du går mot høyre. Altså desto mer minus du har på stigningstallet til en proporsjonal funksjon, desto brattere synk den nedover når du øker x-verdien. Så det er da hvordan man kan bruke en glider til å undersøke en proporsjonal funksjon. Og hva som skjer med den når stigningstallet endrer seg. Takk for oppmerksomheten.